I have to say I didn't come here to teach you anything. Jeg må si at jeg ikke kom her for å belære dere. If anything, I came to learn. Jeg kom her for å lære ifra dere. And first of all, to say thank you. Og først og fremst for å si takk. Because I am very young. For at jeg veldig ung. Maybe I can be your son or grandson. Jeg kunne vært deres sønn eller barnebarn. But being born and raised Israeli. Men det å være født og oppvokst som en israeler. And seeing your great love for Israel. Og det å se deres store kjærlighet til Israel. Seeing how you pray for Israel. Og se hvordan dere ber for Israel. And love Israel. Og elsker Israel. It just touches my heart. Det berører virkelig mitt hjerte. You know, I was a soldier in the Israeli army. Jeg var soldat i den israelske hæren. So we are not very good with tears, but my heart is with tears. Så vi ikke så veldig flinke til med tårer, men hjertet mitt har tårer i kveld. So I want to really say thank you for your support. Så jeg vil si tusen takk for deres støtte. And I was born and raised in Israel. Jeg var født og oppvokst i Israel. But I wasn't supposed to be born. Men jeg var egentlig ikke tenkt å bli født. First of all, I forgot to say Shabbat Shalom. Jeg glemte å si Shabbat Shalom, gratulerer med sabbaten. It's Friday. My parents are now celebrating Shabbat. So. Det fredag, og mine foreldre hjemme i Israel, de feirer nå sabbaten. And telling you this story reminds me of them. Og når jeg forteller denne historien, så blir jeg påminnet om mine foreldre. Because my parents, they met Jesus in Israel. Mine foreldre, de møtte Jesus i Israel. And I myself chose to follow Jesus. Og jeg valgte å følge Jesus. I'm proud to be Jewish and a believer in Jesus. Så jeg stolt av å være både jøde og en troende på Jesus. When my mom was pregnant with me, Når min mor var gravid med meg, she had bleeding in her womb. så hadde hun blødninger i seg. And the doctors, they said, you know what? The baby will be born dead. Og doktoren sa da til mor mi at denne babyen kommer til å bli dødfødt. Maybe it's better to abort it. Så jeg tror det er bedre at du tar abort. And my parents decided that they will not abort it. Men mine foreldre bestemte seg for å ikke ta abort. They prayed. Og de ba. And they decided that they will not give up. Og de bestemte seg for at de ikke skulle gi opp. And God listened to their prayers. Og Gud hørte på deres bønner. I'm standing here with you. Jeg står her med dere i dag. And it's a true blessing to fulfill God's plan. Og det er en stor velsignelse for å være med og fullføre Guds plan. Satan has plans. Satan har planer. Evil plans. Onde planer. But there is power in prayer. Men det er kraft i bønn. And I'm thankful to be able to bless you guys. Og And be blessed myself. Jeg er så takknemlig for å kunne velsigne dere og samtidig bli velsignet selv. And that is why my name is Hananya. Og det er derfor jeg heter Hananya. They named me because in Hebrew Hananya means Hananya. God had mercy. De kalte meg Hananya, for det på hebraisk så betyr det at Gud har vært nådig. And yeah, it's awesome to be a living witness. Det er fantastisk å få være et levende vittne. And it's really amazing. I have to ask you, how many of you have been to Israel? Jeg må spørre her, hvor mange av dere har vært i Israel? Wow. My fiance also, you've been to Israel? Har til og med forlovet min vært i Israel, ja. Well, that's awesome. Det var fantastisk. Well done. Godt jobbet. I have to tell you, let me tell you a little bit about myself. I joined the army. Nå skal jeg fortelle litt om meg selv. Jeg gikk inn i militæret. I served in the armored corps, in the tanks. Og da var jeg i tankbataljonen. And it was challenging. Og det var utfordrende. I was 18. Jeg var 18 år gammel. Just celebrated my 19th birthday when I was sent to the Gaza Strip. Jeg hadde akkurat fylt 19 år når jeg ble sendt til Gazastriben. And you know, we all believe in God. Og du vet, vi tror alle på Gud. But you still have this thought when you cross into the Gaza Strip. Men du får sånne tanker når du kommer inn i Gazastriben. That maybe I will die. Så tenker du, kanskje kommer jeg til å dø. Hamas is very brutal. Hamas er veldig brutale. But God had different plans. Men Gud hadde andre planer. I couldn't explain this, but I knew that I'm going to be just fine. Jeg kan ikke forklare dette, men jeg bare visste med meg selv at alt kommer til å bli bra med meg. I lost friends whom I knew. Jeg mistet venner som jeg kjente godt. But somehow God was always shielding me.
Men på en eller annen måte så beskyttet Gud alltid meg. We would fight 7 days in the Gaza Strip and then come to refresh in Israel. Men det var sånn at vi var og kjempet 7 dager i Gaza, og så kom vi tilbake til Israel for å hvile. And I remember, one of these times that we went to enter the Gaza Strip, Jeg husker en av de gangene når vi skulle inn i Gazastripen. they suddenly said in the radio, stop, stop. Så fikk vi plutselig en kommando på radioen, stopp, stopp. We didn't understand why, but we stopped. Men jeg forstod ikke hvorfor vi fikk kommandoen, men vi stoppte. We were minutes from entering. Det var bare minutter ifra at vi hadde gått inn i Gaza. A unit of tanks. Og det var en tankbataljon. And then, we sit, we wait, and later I see so many ambulances coming. Så satt vi der, og vi ventet, og så vi til hvert masse ambulanser som kom kjørende. Helicopters, Helikopter kom, tankbullets. og det var flere tanks som kom inn. And later I understood that exactly where we're supposed to enter, Og senere så fikk jeg vite at akkurat der vi hadde tenkt å gå inn, Hamas was sending mortar shells on this place. så hadde Hamas sendt bomber på den plassen. I think 5 soldiers were killed. Og jeg tror det var 5 soldater som ble drept i det angrepet. But I don't know why God saved me all the time. Men jeg vet ikke hvorfor, men Gud beskyttet meg alle ganger. I decided to bring a small Bible with me into the Gaza Strip. Jeg bestemte meg for å ta med meg en liten bibel når jeg gikk inn i Gaza. Today, my generation, it's just on the phone all the time. I min generasjon i dag så har alle unge folk bare Bibelen på mobiltelefonen. But there is nothing like the Bible, Men the papers. det er ingenting som en god gammeldags bibel i papir. And I would read, in between fighting, I would read one Bible verse, open a little bit the Bible. Og mellom slagene der så leste jeg noen bibelvers i Bibelen. And I just would read one verse from Psalms. Så leste jeg for eksempel et vers fra salmene. And I felt like it was charging my faith. Og så var det akkurat som at min tro ble ladet. Like, you are so tired, but you have so much energy. Du er så trøtt, men likevel så får du så mye energi. And I realized that there is so much power in the Bible. Og da forstod jeg at det er så mye kraft i Bibelen. Sometimes we may not understand how powerful it is. Av og til så forstår vi ikke hvor kraftig det er. We all have weapons, swords, Vi har alle våpen, sverd, that we should use it. og de må vi bruke. I remember my soldiers in the tank with me were asking, why do you read the Bible? Jeg husker at de andre medsoldatene i tanksen der jeg var, de spurte, hvorfor leser du i Bibelen? I told them, I think this is the best thing for all of us. Og jeg sa til dem, jeg tror dette er det beste for alle oss. Coming back to Israel after the war, Når jeg kom tilbake igjen til Israel etter krigen, I called my parents så ringte jeg til mine foreldre to tell them to not worry about me. og sa at dere trenger ikke være bekymret for meg lenger. Because you need to understand, while we are in Gaza, there are names on television. He was killed, he was killed, he was killed. Og da må dere forstå at mens vi var i Gaza-krigen, så kom det opp navn på nyhetene med folk som hadde soldater som hadde blitt drept. And my brother was on another side in the Gaza Strip fighting. So my mother had 2 sons fighting Hamas in Gaza. Og min bror, han var på den andre siden av Gaza og kjempet i krigen. Så min mor hadde 2 sønner som kjempet i denne krigen. And I have to tell you, my mom is very brave. Og jeg må bare si dere at min mor, hun er veldig modig. Because I remember I would call her Jeg husker at jeg ringte til henne from the border, ifra grensa. and I asked her, she seemed very calm. Hi, son, how are you doing? Og når jeg ringte til henne, så var hun veldig rolig og sa, ja, hvordan går det med deg, gutten min? And I would ask her, Mom, aren't you worried with me? Og så spurte jeg, mamma, er du ikke litt bekymret for meg? You sound so calm. Du virker så rolig. And she's so sweet. She said, I don't want to disturb you. I know you're fighting for Israel. Men hun er så fin, og hun sa at jeg vil ikke at du skal heller bli bekymret, for jeg vet at du kjemper for Israel. And I know that the angels of God are with you. Og jeg vet I have at nothing to worry about. Guds engler er med deg, vi har ingenting å frykte. I would also open the news. Og så jeg samtidig på nyhetene. And I saw anti-Israel protests. Og så jeg anti-israelske protester. Hate. Hat. Burning the flag of Israel, calling me a war criminal. Folk brant det israelske flagget og kalte meg for en krigsforbryter. Now I just came back from there. I knew exactly what's going on. Og jeg hadde akkurat kommet fra Gaza, jeg visste akkurat hva som hadde skjedd.
I knew that we were commanded to save human life, not to fight human life. Jeg visste at vi var beordret for å redde menneskeliv, ikke for å ødelegge menneskeliv. My fellow Israelis can confirm that when you join the Israeli army, Og alle mine israelske venner som er her i dag, de kan bekrefte at når du kommer inn i den israelske hæren, you don't get a weapon. så får du ikke våpen. The first thing that you get is a small booklet Det første du får før du får våpenet er en liten notatblokk. called the Code of Ethics of the IDF. Og det er et hefte med de etiske retningslinjene for IDF-militæret. They teach you to value human life, Og de lærer dere å verdsette menneskeliv, human rights, menneskerettigheter, liberalism, liberalisme, how to behave like a human being. og hvordan du skal oppføre deg som et menneske. And only then you are given a weapon and trained to defend Israel. Og når du har lært det her etiske retningslinjen, da blir du trent til å forsvare Israel og få våpen. So I saw all these anti-Israel protests. Så jeg så alle de her anti-israelske protestene. Now I was very shy growing up. Og jeg var veldig sjenert når jeg vokste opp. I did not imagine standing here. I imagined standing in the back, sitting in the back. Jeg kunne aldri tenkt meg å stå her fremme på plattformen da jeg var liten. Jeg ville heller ha stått i bakgrunnen her. I would run from attention like from fire. Jeg kunne springe ifra oppmerksomhet, akkurat som det var ild. But I guess God has a sense of humor. Men jeg tror at Gud har en viss form for humor. Because I just couldn't tolerate the hate, so I said, you know what? Jeg kunne ikke tolerere alt dette hatet, så jeg sa til meg selv. I will learn English. Jeg skal lære meg engelsk, I will learn how to edit videos. og jeg skal lære meg hvordan jeg skal lage videoer, I will learn how to make presentations. og jeg vil lære meg hvordan jeg skal lage presentasjoner. So I hope to get compliments on this. Så jeg håper at dette funker. But I will do what I can. Men jeg vil gjøre alt jeg kan. And I started to make videos about Israel. Og så begynte jeg å lage videoer om Israel. My videos have received millions of views. Og mine videoer er blitt sett av millioner av mennesker. I was surprised to see how many friends we have around the world. Og jeg ble overrasket av å oppdage hvor mange venner vi har rundt forbi i verden. Because for most Israelis, we feel like everybody hates us. For det at for oss israelere så tror vi at vi føler at de fleste hater oss. We feel like we always need to explain ourselves. Vi føler at vi må alltid forklare oss selv. But I took a different approach. Men jeg valgte en helt annen framtoning. I decided that we do not need to apologize for anything. Jeg bestemte meg for at vi trenger ikke å gå og unnskylde oss for noen ting. The days that we needed to apologize are over. Den tiden der vi går rundt og unnskylder oss selv, den er over. Israel is a very strong country. Israel er et sterkt land. It's a fact. Det er fakta. You know, usually, I said it as a joke last time I was here. Jeg sa det som en vits forrige gang jeg var her. You know, I spoke with some diplomats at the embassy Jeg snakket med noen diplomater på ambassaden. here in Norway and some friends of mine. Det var her i Norge og ihop med noen venner av meg. We were talking about how there are anti-Israel protests outside of the parliament in Oslo. Vi snakker om hvordan det kan være anti-israelske demonstrasjoner utenfor ambassaden eller Stortinget i Norge. And I think someone needs to tell these anti-Israel protesters, Og jeg tror det at noen må fortelle det her anti-israelske protestene. you don't need to protest outside of the parliament. At du trenger ikke også protestere utenfor Stortinget. There are already anti-Israel protests inside the For parliament. det er allerede anti-israelske protester inne i Stortinget. You have enough of that. Du er nok av de som sitter på Stortinget, så du trenger ikke også protestere utenfor. I think that telling the truth is something that the world needs to hear. Jeg tror at det å si sannheten er noe verden trenger å høre. People are sick and tired of the political correctness. Folk er lei av denne her politiske korrektheten. And you don't need to be genius. Og du trenger ikke å være geni. In 2017, I 2017 I got some views, some followers, så var det flere som så mine videoer, begynte å følge meg. and I said, okay, I want to make a video with Prime Minister Netanyahu. Og så bestemte jeg meg for at jeg har lyst til å lage en video med statsminister Benjamin Netanyahu. So you know, Israel is a small country. Og som du vet, Israel er et lite land. Everybody knows everybody. Alle kjenner alle. So I got in touch with the advisor of Netanyahu. Så jeg kom i kontakt med en rådgiver til Netanyahu. And I said, hello, I'm Hananya. I want to make a video with Netanyahu. Og da sa jeg til han, hallo, jeg heter Hananya, og jeg vil gjøre en video med Netanyahu. And it worked. Og det funket. He said, okay, we will make a video. Og han sa til meg, ja, det er greit, vi skal lage en video. So I immediately, you know, obviously not immediately, it was months. His schedule is very busy. Hans program han er en veldig travel mann, så et par måneder senere,
But I packed everything, my camera, my tripod, all the equipment. Så pakket jeg med meg hele kamerautstyr, alt som jeg trengte. And I drove to Jerusalem to make a video with him. Og så tok jeg bilen og kjørte til Jerusalem for å lage en video med han. I wanted to hear from him, what do we need to do Og jeg for the sake of Israel? hadde lyst til å høre fra han, hva er det vi trenger å gjøre nå for å forsvare Israels sak? Because he was the ambassador in the most dark place at the UN. For på den tiden så var han Netanyahu ambassadør i FN, som er et av de mørkeste plassen for Israel. And he had a very secret formula. Og han hadde et veldig sånn hemmelig formel. You know, first of all, I thought I will get 20 minutes with him to sit and talk. Først så trodde jeg at jeg skulle bare få 20 minutter med han og sitte og prate litt. But then they said, you know what? You have only 2 minutes. Men da jeg kom, så sa de til meg, du får bare 2 minutter. So I immediately ran and entered the office. Så jeg sprang inn på kontoret. I didn't even say hello. I was like, okay, let's do it. Og jeg hadde mest glemt å si hallo en gang, presentere meg, så jeg bare satte meg ned og sa, ok, la oss komme i gang. And years later, the advisors told me, that was rude of you. Og litt senere fikk jeg høre han rådgiveren at det var litt frekt måten du møtte han på første gang. As a joke, they say, usually people are so afraid, and you were just like, okay, let's do it. Normalt sett så er folk veldig sånn nervøse når de treffer han, men du bare kom inn og sa, ok, la oss komme i gang. And he told me the secret of defending Israel. Og så fortalte han meg hemmeligheten av det å forsvare Israel. Just tell the truth. Han sa, bare fortell sannheten. We don't need to lie. Vi trenger ikke å lyge. We don't need to take something, twist it, and then send it. Vi trenger ikke å vri på ting og så sende det ut. He told me, open the Bible. Han sa til meg, åpne opp Bibelen. It's not just a spiritual book, but it's a history book also. Og han sa, det er ikke bare en åndelig bok, men det er en historisk bok. Read about Israel. Les om Israel. Tell the truth. Fortell sannheten. And later, months later, he invited me to work for him. Og et par måneder senere så inviterte han meg til å komme og jobbe med han. You know, you cannot say no when the prime minister calls you and asks you to join his team. Og du vet, du kan ikke si nei når statsministeren ringer og spør om du kan jobbe for han. So from being shy, Så ifra å være veldig genert, then from being a little bit angry, og fra å være litt sint, to serving the prime minister of Israel, til å plutselig være med og tjene statsministeren i Israel. but most importantly, serving God. Men mest av alt det å tjene Gud. I still work for him. Jeg jobber fremdeles for han. I worked for him when he was the prime minister. Now we are in the opposition. Jeg jobber for han når han var statsminister, og nå sitter han i opposisjon, og jeg jobber fortsatt for han. There is a very tense situation in Israel. Det er en veldig anspent situasjon i Israel nå. Israel is facing critical times. Israelere, de møter kritiske tider akkurat nå. Last December, sorry for talking to you about many dates, but this is very important. I want you to listen to this. Beklager at jeg gir dere så mye datoer nå, men sist desember, I was in the United States with my fiance, forrige desember så var jeg i USA i hop med min forlovede, and I visited her a church in Georgia, USA. og da besøkte jeg hennes menighet i Georgia i USA. And they said, you are from Israel, we want to pray for you. Og da sa de til meg i menigheten, du er fra Israel, vi ønsker å be for deg. And I said, okay. Og jeg sa, ok. So someone very young came and started to pray for me. Så kom der en veldig ung kar og begynte å be for meg. And he put his hands, Han la sine hender på meg, and he started to, it's online, you can find it. og dette ligger ute på nettet, du kan finne det. But a very important sentence caught my attention. Men det var en liten setning som han ba, som fikk min oppmerksomhet. Last year, he said, I feel like Scandinavia is calling you. Han ba i denne bønnen, jeg føler at Skandinavia kaller på deg. Norway is calling you. Norge kaller på deg. I'm standing there Og nå står jeg her. last year Og dette skjedde i fjor. saying, okay, Og på den tiden så tenkte jeg, I ok, accept it. jeg tar imot det. But when it happens, I will believe it. Og når det skjer, så skal jeg tro det, tenkte jeg da når jeg fikk dette ordet. Months later, Måneder senere, a group comes from Norway så kommer Tel Aviv. det en gruppe fra Norge til Tel Aviv. of young people. Og det var ungdommer. They want to hear about Israel. Og de var interessert i å høre om Israel. I spoke with them. Og jeg snakket med dem. 2 weeks ago, I was in Norway in
Kristiansand, Oslo, Stavanger with ICJ. For 2 uker siden så var jeg med den internasjonale kristne ambassaden i Oslo og Stavanger og Kristiansand. Today I'm with you, Og i kveld så er jeg med dere her. making new friends. Og få nye venner. And it's so amazing. When I was in Kristiansand 2 weeks ago, Og det er så fantastisk, for når jeg var i Kristiansand for 2 uker siden, I spoke with people, very young people. så snakket jeg med veldig unge mennesker. And again, someone very young, Og da kom der også en veldig ung, maybe 20, kanskje 20 år gammel. comes to me and again says, I want to pray for you. Og så kommer denne unge personen og sier, jeg vil be for deg. And he does the tradition, puts his hands on me. Og han gjorde det tradisjonelle, han la hånda på han. And he says, you know what? I see that you stand on a mountain. Og da sa han til meg, jeg ser at du står på et fjell. And there is strength from God that comes and you fight the lies. Og det er en styrke ifra Gud som kommer over deg, og du kjemper mot løgnen. And I feel like God is giving me all the time energy and strength. Og jeg føler at Gud hele veien gir meg kraft og styrke. And today more than ever, I say we need you. Og i dag mer enn noen gang så vil jeg si, vi trenger dere. We are facing very critical times. Vi står i veldig, veldig vanskelige tider akkurat nå. Israel is being blamed for murdering an Al Jazeera journalist. Israel blir anklaget for å ha drept en Al Jazeera-journalist. So many headlines against Israel. Det er så mange overskrifter i media mot Israel. NRK, the first one to report against Israel. Og NRK er den første som rapporterer mot Israel. This is unbelievable. Dette er helt utrolig. The Palestinian authorities say that they want to call on the International Criminal Court, the UN, to investigate Israel. De palestinske myndighetene ber FN at de skal granske Israel for krigsforbrytelser. For killing the Al Jazeera journalist in Jenin. For å ha drept denne Al Jazeera-journalisten. To me it's a surprise since they themselves didn't investigate anything. Og for meg er det litt overraskende siden de selv heller ikke hadde noen undersøkelse om hva som skjedde med dette drapet. They immediately blamed Israel. Med en gang så bare ga de skylden på Israel. No investigation needed. Og det var ingen undersøkelser. Case closed. Og så var saken avsluttet. This is unbelievable. Dette er helt utrolig. I didn't see the media reporting Jeg så ingenting at media rapporterte. when Israelis were murdered in the last few months. Når det var israelske mennesker som var drept i de siste månedene. And you know, really breaks my heart. You see the number 19. Og det som virkelig knuser mitt hjerte når du ser nummeret 19 her. Unfortunately, I didn't have time to update this. This is 20. Dessverre så har jeg ikke fått tid til å oppdatere dette, for det er ikke 19, det er nå blitt 20. The number keeps going up. This is only in the last few months. Og 2 months. nummeret med døde bare vokser. Dette er bare de siste månedene i Israel. I didn't see the media going crazy about 20 lives. Jeg har ikke sett at media bryr seg om de her 20 menneskene. I didn't see the media going crazy when journalists are murdered in Ukraine. Og jeg ser heller ikke at media blir galne når de ser at ukrainske journalister blir drept i Ukraina. But one Palestinian journalist Men en palestinsk journalist shot by Palestinians, som ble skutt av palestinere, everybody is crazy. så er alle helt galne. This is unbelievable. Dette er helt utrolig. There is a new fashion. Det er noe som er blitt veldig moderne nå. In 1939, it used to say, blame the Jews. I 1939 så sa de skyld på jødene. The Nazis blamed the Jews for the problems. Og nazistene de skyldte på jødene for alle problemer. Today is just blame Israel. Men i dag så sier de skyld på Israel. Your computer doesn't work, Hvis din datamaskin ikke funker, just blame Israel. bare skyld på Israel. Your phone doesn't work, Hvis telefonen din ikke funker, you don't have hot water in the shower, og hvis ikke du har varmt vann i dusjen, Israel, it's Israel's fault. bare skyld på Israel. Det er Israel sin feil. I apologize. Jeg beklager. This is how they treat Israel. Det er sånn de behandler Israel. They treat Israel like it is the biggest problem in the world. De behandler Israel som om det skulle være det største problemet i verden. And it's ridiculous. Og det er helt latterlig. Because Norway is 15 times bigger than Israel. Norge er 15 ganger så stort som Israel. Or in other words, Israel is 15 times smaller than Norway. Eller du kan si det på en annen måte. Israel er 15 ganger mindre enn Norge. And yet, the media is treating us like we are the biggest problem in the world. Og allikevel så behandler media oss som at vi er det største problemet i hele verden.
And friends, I'm sorry, this is modern anti-Semitism. Og jeg beklager å måtte si dette, venner, men dette er moderne antisemittisme. And the question is, are we going to be indifferent Og spørsmålet i dag, kommer vi til å være annerledes? or are we going to be active, taking action? Eller skal vi være aktive og gjøre noe? You know, before I speak, I like to read from Proverbs for myself. Før jeg går opp og taler, så liker jeg alltid å lese ordspråkene. And this is amazing. I noticed how Proverbs all the time talks about the lips. Jeg vet at ordspråkene alltid snakker om leppene. Guard your lips. Know how to talk. Vær forsiktig hvordan du snakker, og beskytt tungen din. It's like we were created to take action. Det er akkurat som at vi er skapt for å gjøre noe. We were created to speak. Vi var skapt for å snakke. Being silent is siding with the enemy. Det å være stille og være taus, det er det samme som å ta parti med fienden. We were called to be warriors. Warriors, they take action. Vi er kalt til å være krigere som handler. Look at this. Se på dette. There are 31 countries with Christian symbols in them. Det er 31 land som har kristne symboler i seg. Norway is part of it. Og Norge er ett av de landene. And it was amazing. Nils was telling me about the meaning of the flag of Norway. Og det var helt fantastisk når Nils fortalte meg og forklarte meningen med det norske flagget. It's so amazing about the Holy Spirit, about being clean. Det er så fantastisk med den hellige ånden og det å være ren. You have 21 countries with Muslim symbols. Og så har du 21 land med muslimske symboler. This is okay. Og dette er helt ok. But when it's Israel, Men hvis det er Israel, one star of David in the world, en liten Davidstjerne i hele verden, one is too much. en for mye. This is how they are treating us. Dette er det sånn som de behandler dere. VG, NRK, BBC, CNN, VG, NRK, CNN, they are not source of news. det er ikke nyhetskanaler. They are source of entertainment if you want to sleep well at night. Det er underholdningskanaler hvis du vil sove godt på kvelden. Or actually sleep worried. Eller faktisk sove dårlig av den underholdningen. We were persecuted. Vi har blitt forfulgt. We are still persecuted. Om fremdeles blir vi forfulgt. There are so many countries, Christian and Muslim. Det er så mange land, både kristne og muslimske. Tell me this is not modern anti-Semitism. Dette er moderne antisemittisme, ikke sant? But you know what? Let's leave that. Men la dere glemme det akkurat nå. Because I want to tell you a secret. Jeg vil fortelle dere en hemmelighet nå. But we keep this between us, yeah? Men la dette være en hemmelighet her i rommet. Between us and also the cameras. Bare mellom dere og også kamera. Israel is a democracy. Israel er et demokrati. The one democracy in the Middle East. Det er det eneste demokratiet i Midtøsten. Where people coexist. Der folk bor i sameksistens. Israel is a beacon of human rights. Israel er et land som følger menneskerettighetene. Equality. Og det er likeverd. Where Christians, Jews and Muslims can coexist. Der kristne og jøder og muslimer kan bo sammen i sameksistens. 21 of Israel's population are Arab. 21% av israelske innbyggere er arabere. Over 2 million. Det er 2 millioner arabiske israelere. How can they be persecuted or under apartheid if their number keeps growing? Hvordan kan de da være forfulgt eller under et apartheid-regime så lenge de vokser i antall? Being a friend of Israel is being a friend of democracy. Det å være en venn med Israel er å være venn med demokratiet. And being a friend of the truth. Å være en venn med sannheten. And human rights and Og freedom. menneskerettigheter og frihet. You know, the president of the EU Parliament Presidenten i EU-parlamentet came to Israel last week. kom til Israel i forrige uke. And she said something very smart. It surprised me. Og hun sa noe veldig smart, og det overrasket meg. Maybe we are seeing a change in the EU. Så kanskje begynner vi å se en liten forandring i EU. She said to be anti-Israel is to be anti-Europe. Han sa å være anti-Israel er å være anti-Europa. And I hope she understands how deep it is. Og jeg håper at hun forstår hvor djupt dette egentlig er. Because Israel fights terrorism. For det at Israel kjemper mot terrorisme. It's like a block. Det er akkurat som en blokkering. If we don't stop this, it'll go to Europe. For hvis ikke vi står der som en vegg og blokkerer, så vil terrorismen gå til Europa. You have no idea how many
ISIS attacks, terror attacks, Israel helped prevent in Europe. Du aner ikke hvor mange terrorangrep og IS-angrep som Israel har hjulpet å avverge i Europa. Supporting Israel is supporting your future. Det å støtte Israel er det samme som å støtte din framtid. And Arabs in Israel enjoy equal rights. Og arabere i Israel, de nyter godt av samme rettigheter. This is not news to you. Og dette er ikke nyheter for dere. They are free. De er fri. They can even become parliament members, Knesset members. De kan komme inn i det israelske parlamentet, Knesset. There are no Arabs that are class B or class C. Det er ingen araber som er liksom annenrangs eller B- eller C-borgere. We are all the same. Vi er alle samme. You have Arab judges, police officers, Vi har israelske dommere og politioffiserer. even in the government. Til og med i regjeringen. I went last month to the doctor. Sist måned så gikk jeg til doktoren. My doctor was Arab. Og doktoren min var araber. Tell me how Israel is an apartheid state like this. Kan det bety at Israel er en apartheidstat? I visited the Hadassah hospital in Jerusalem and I saw so many patients from Gaza. Jeg var innom Hadassah-sykehuset i Jerusalem, og jeg så mange rom fullt av palestinske arabere. Israeli doctors save Palestinians. Israelske doktorer redder palestinske liv. You know, I served in the Israeli army, Du vet, jeg tjenestegjorde i den israelske hæren. and later in the army, I became a combat medic. Og etterpå så jobbet jeg innen medisin i armeen. You know, most of the people that I've treated were either Palestinians or Syrians. Og de fleste som jeg behandlet da, det var arabere, palestinere eller syrere. Barely Israelis. Det var ikke så mange israelere. And this is being a soldier in the Israeli army. Og det gjorde jeg som en soldat i den israelske hæren. We save lives. Vi redder liv. You know, the media, they love to show us, the soldiers and the people, Media ønsker alltid å vise oss soldater og folket. like we love conflict. Akkurat som at vi elsker konflikt. And it makes me laugh. Og det får meg til å le. You know, because when I was in the army, Når jeg var i militæret, stationed in Gaza or in Lebanon or Syria, hvis jeg var stasjonert i Gaza eller Libanon eller Syria, on the borders, på grensen, you think I enjoy being there? tror du at jeg likte å være der? I would much rather be at home Jeg ville mye gjerne ha vært hjemme, with my family, i hop med familien, exercise, og bare gått på trening, go fishing. gått på fisketur. They portray it like we enjoy being there. Men de portretterer det som at vi ønsker å være der. You know, if anything, the radicals, the Palestinian radicals, they enjoy doing it. Og de radikale palestinerne, de elsker å gjøre det. You know, it was really insane. I was in Judea and Samaria Det var helt vanvittig. Jeg var i Judea og Samaria, as a soldier, som en soldat. and young Palestinian children threw stones at us. Og det var unge palestinske unger som bare kastet stein på oss. They were cursing us in Arabic, Og de forbannet oss på arabisk. and I was with the helmet, with the weapon, everything. Jeg hadde våpen og hjelm og alt utrustning. They were pretty far. The weapons didn't, the stones didn't reach us. De var ganske langt unna, så steinene kom ikke helt fram til oss. But I told myself, let's do an experiment. Men jeg sa til meg selv, la oss gjøre et eksperiment nå. I put my weapon behind, Jeg la våpenet bak på ryggen, and I waved at them. og så begynte jeg å vinke til dem. They were shocked. Og de var helt sjokkert. They didn't know how to react De visste ikke hvordan de skulle reagere. because their parents teach them that when they see a soldier, this is a monster. For foreldrene hadde lært ungene sine at når dere ser en soldat, så ser dere et monster. They teach them how to stab Jews. Og de lærer ungene sine hvordan de skal knivstikke jøder. Their society educates them to hate. De blir opplært i deres samfunn til å hate. And they were shocked that suddenly an Israeli soldier waves at them for peace. Og de her ungene var veldig sjokkert når de så at en israelsk soldat vinkte til dem i fred. I hope I planted seeds there. Jeg håper at jeg plantet noen frø i dem akkurat der. Over 140,000 Palestinians work in Israel every day. Det er 140 000 palestinere som jobber i Israel hver dag. From Gaza, Fra Gaza from the West Bank, og fra Vestbredden. they enjoy working in Israel Og de liker å jobbe i Israel. because they get higher salaries, good treatment. De blir behandlet bra, og de får høyere lønn. This is the truth. Dette er sannheten.
Now imagine what would happen to me if I enter Gaza. Kan dere tenke deg hva som hadde skjedd med meg hvis jeg hadde reist inn i Gaza? The last Israeli that did this Den siste israeler som faktisk gjorde det, is being held hostage. han blir holdt nå som fange. But they can enter every day with the proper permits every day. Men de kommer inn i Israel hver dag hvis de har jobbtillatelse. And they can come back home. Og de kan reise hjem igjen trygt. Nothing will happen to Og them. ingenting vil skje med dem. So if there is actual apartheid, it's against us. Så hvis det er apartheid der, så er det mot oss. Because I can't visit Ramallah, For jeg kan ikke reise og besøke Ramallah. but you can. Men du kan. Why? Hvorfor? Because I am a sinner. Jeg er en synder. I have an Israeli passport. Og min synd er at jeg ikke har et israelsk pass. This is my biggest sin here. Det er min største synd her. This is Hamza from Gaza. Dette er Hamza fra Gaza. His life was saved by Israeli doctors. Hans liv ble reddet av israelske doktorer. They performed a life-saving surgery on him. De opererte han fra en livstruende situasjon. This is how Israel is treating Palestinians. Dette er sånn som israelerne behandler palestinere. Every day Israel sends humanitarian aid into the Gaza Strip. Hver dag sender Israel nødhjelp inn i Gaza. And we get gifts of rockets. Og gaven vi får tilbake, det er raketter. Protests. Protester. Have you ever seen in these anti-Israel protests Har du noen gang sett i sånne anti-israelske protester og demonstrasjoner? someone with a smile? Har du sett noen som smiler i de protestene? Someone calling for peace? Er det noen som roper om fred? Someone calling for, okay, we have a problem, but let's talk about it? Har du sett plakater som sier at ok, vi har et problem her, men la oss snakke om det? No. Nei, It's always about go out. det er bare å gå ut med jødene. Free Palestine. Fri Palestina. War criminals. Krigsforbrytere. Boycott Israel. Boykott Israel. Hate. Hat. They don't want peace. De vil ikke ha fred. These are not protests calling for peace. Dette er ikke demonstranter som vil ha fred. And most of these anti-Israel protesters, Og de fleste av de her anti-israelske protestantene, they hate Israel more than they love the Palestinians. de hater Israel mer enn de elsker palestinere. Because if they cared for the For hvis de Palestinians, virkelig bryr seg om palestinerne, they would never call to boycott Israel. så ville de aldri ha ropt om boykott av Israel. Boycott the Palestinian workers. Det betyr det samme som å boykotte palestinske arbeidere i Israel. In a few days, we are going to have the Jerusalem Day. Om et par dager så kommer vi til å ha Jerusalem-dagen. It's a very happy day. Det er en veldig, veldig lykkelig god dag. But last year, it started the war. Men sist år når vi hadde den dagen, så var det som startet krigen. It led to Hamas firing over 4,000 rockets on Israel. Og den dagen ledet til at Hamas startet krigen og hadde 4,000 raketter som de skjøt mot Israel. On Sunday, we have Jerusalem Day. Denne søndagen så er det på nytt Jerusalem-dagen. We are facing critical days. Så vi går imot veldig kritiske dager nå. They threaten to do this once again, De har trua nå med å gjøre det samme en gang til. to target Israelis, Og gå mot israelske mål. to target Arabs also, Men det er også å gå mot arabiske because they mål. don't care where the rocket lands. For de bryr seg ikke hvor rakettene lander. Some of these rockets hit Arab cities in Israel. Noen av de her rakettene dreper og ødelegger til og med arabiske israelere. I visited the Temple Mount, Jeg var og besøkte tempelhøyden, where our temples stood thousands of years ago. der det jødiske tempelet sto for mange tusen år siden. Today, Al-Aqsa and the Dome of the Rock stand there. I dag har du Klippemoskeen og Al-Aqsa-moskeen som står der. I couldn't walk there freely. Jeg kunne ikke gå der fritt. You work surrounded by police. Overalt der du går, så er du omringet av politi. You cannot go where you want, only on a special route. Du kan ikke gå fritt rundt, bare på en spesielt markert område. And get this, this is the one country in the world Og dette må du forstå, dette er det eneste landet i verden, that if you open your lips and pray, at hvis du åpner munnen og ber, you will be arrested. så kommer du til å bli arrestert. I was walking there, Jeg gikk rundt der, and I was with happy Jews. og jeg var ihop med glade, lykkelige jøder. So they said, I don't care about it, I will pray.
Og de sa, jeg vil ikke bry meg om det, jeg kommer til å be. And you had officials, Palestinian officials, filming, Og da hadde du palestiner som stod der og filmet. saying, "Oh, he's praying, he's praying. Og han sa, han ber, han ber. Police arrest him, he's praying." Politiet kom og arresterer han, han ber her. And what did the Israeli police do? Og hva var det israelske Arrest politiet him. gjorde? De arresterte han. This is madness. Dette er galskap. So I come to you with a request. Så jeg kommer her i dag med et spørsmål og en oppfordring, et ønske. To pray for Israel. Og be for Israel. We need you more than ever. Vi trenger dere mer enn noen gang. These critical days Det her kritiske tidene vi lever i, call for strong people. det krever et sterkt folk. And together we are stronger. Og sammen så er vi sterke. Together we are a movement. Sammen så blir vi en bevegelse. And I believe that we are not meeting here for nothing. Jeg tror det er ikke tilfeldig at vi møtes her i dag. God arranges everything. Det er Gud som har arrangert dette i kveld. Because I have to tell you that coming here wasn't easy. For jeg må bare fortelle dere at det var ikke lett for meg å komme her. We missed our flight, Først så mistet vi flyet vårt, and then we had delays, og så ble det forsinkelser, and then in the train, og så på toget ble det forsinkelser. it was under construction, so De hadde bygde på toglinja. we had to stop somewhere and take the bus. Vi måtte stoppe i Asker og gå videre til Drammen med buss. A lot of drama. Det var mye drama for å komme her, But it worked. men det funket til slutt. I believe that something special is happening in this event Jeg tror, and in the next ones. jeg tror det er noe spesielt som skal skje denne helgen i denne konferansen. So my one request is to not just listen to the words. Så det er ett ønske her for dere. Ikke bare hør på ordene som blir sagt, Listen to the Spirit. men lytt til ånden. I think that special things will happen. Jeg tror at spesielle ting vil skje. We just need to listen. Vi trenger bare å lytte. Not just with the ears, but with the heart. Ikke bare lytte med ørene, men også med hjertet. I'm just delivering to you what I feel in my heart. Jeg leverer bare til dere nå det som jeg kjenner i mitt hjerte. And this is my request to pray for Israel, Og det er mitt ønske for dere at dere skal be for Israel. but also pray for the Palestinians. Men be også for palestinerne. They are victims. For de er ofre. Victims not of Israel. De er ikke ofre under They Israel. are victims of their own corrupt Men leaders. de er ofre for deres egne korrupte ledere. They're corrupted with hate and Og blindness. de er korrumpert med blindhet og hat. I pray God will open their eyes Og jeg ber om at Gud skal åpne også deres øyne, to realize that I don't hate Palestinians. sånn at de forstår at jeg hater ikke palestinere. I don't hate Arabs. Jeg hater ikke arabere. I was never taught to hate. Jeg har aldri lært å hate noen. I was taught to love my country. Jeg har lært å elske mitt land. And when I defend Israel, Og når jeg forsvarer Israel, I defend it out of love, så forsvarer jeg landet mitt ut av kjærlighet, not out of hate. ikke ut ifra hat. Because hate is destructive. Love is constructive. Hat er destruktivt, men kjærlighet er konstruktivt. Thank you very much for your patience. Tusen takk for tålmodigheten.